vi gjøre da, Ludvig? Først og fremst må du komme deg vekk herifra. Hvis Emma får se oss sammen, så kommer hun øyeblikkelig til å fatte mistanke. Ja, hva skal jeg gjøre hvis hun spør om barnet? Si at barnet er dødt, og at faren fedrene skulle ønske de var det. Ja. Å, for en skandale.